Der kom en på. Nå er vi på lufta, altså. Så nå kan vi kanskje... Skal vi se. Bare ta raskt de tre siste spørsmålene. Det står en viktig slitedel på tre av produksjonsmaskinen må normalt byttes hvert tredje kvartal. Delen koster normalt 50 000 i innkjøp, og det er alltid tre tredeler liggende beredskap. Senhøsten 2011 varsler produsenten at den delen på grunn av mindre etterspørsel vil gå opp med 65 000. Samtidig får du vite at en konkurrent på Vestlandet har gått konkurs, at bobestyren har tilbudt å kjøpe seg for 40 000 per stykk da, som de har. De har midlertid avslått tilbudet og tenker på at han kommer nok tilbake og gir et enda bedre tilbud. Hvordan vil du vurdere og klassifisere denne reservedelen? Ja, det heter seg, det har ikke vi gått inn på, men vi gjør det fortsatt nå da, men det heter seg i NRS1, hvis dere leser litt der, at reservedeler kan inkluderes i varelagret. Altså, hvis det har en viss verdi, så kan du da ta med det i varelagret, reservedelslager. Jeg husker på Jordan også, var et eget reservedelslager, det var talt med da. Helt konkret faktisk. Men så er spørsmålet om du da, hvis du da skal telle, om du da foreligger nedskrivningsplikt, altså du har en vare som er kjøpt for 40 000, og så går prisen nå kjent å gå opp til 65, men så har du mulighet for å kjøpe fra et konkursbo. Og det er klart at det konkursboet, det er en midlertidighet, det er ikke noe varig, virkelig, lavere virkelig verdi. Så det er klart at det blir feil å nedskrive og si at det står også at det vil være marked for salg av, det vil ikke være marked for salg av reservedelen, og gjennomskaffelsespris kan derfor være fornuftig tilnærming. Men du kan ikke da, på grunn av midlertidig billigere pris for et konkursbo, si at det foreligger noe nedskrivningsplikt. Ja, det står også at det gode revisjonsskikk kan det også tillates å føre opp reservedeler som et driftsmiddel. Men da skal du jo ha det til vareeierbruk, da skal du jo eie det ganske lenge. Så det var ikke noe stor oppgave det der, men... ja. Altså, jeg tror... ja, 50 000 har vi kjøpt inn for da. Jeg tror hvis du bare... altså, bare si at det kan balanseføres, og så si at det ikke er noe nedskrivningsplikt, selv om du begynner som midlertidig lavere pris, så tror jeg du har svart ganske bra på denne her. Så står det, gå tilbake til løsningen under delspørsmål A. Det har lenge vært klart at GSM-avstand er på slutten av sin livssyklus, og ny generasjon på vei inn da. Disse to mastertypene er delvis like, og GSM-mastene kan bygges om med 30% ytterligere kostnad. I januar forhandles det om nye rammeavtaler for 2012, da blir det klart at kundene ikke vil kjøpe flere GSM-master. Det blir for 2012 forhandlet fram at prisene på G-masterne skal være 400 000 på de nye generasjonene av master. Ok. Det vil si at GSM-masterne kan bygges om til sånn ny type med 30% ytterligere kostnader, så vi påløper ytterligere 30%. Så har du 100 har du bygd en vare for 100 000, så påløper det da ytterligere 30 000, og det vil si at den varen du da sitter med egentlig bare verdt 70. Altså, du må trekke fra dem 30, tillegg på 30 000, i den varekostnaden du har hatt nå på 100. Hvordan det påvirker en del av vurderingen av varelagret? Vel, de mastene du har må da redusere virkelig verdi av dem, eller av dem med 30%. GSM-mastene er ukurante, sånn som de står. Selv om dette blir endelig konstatert i 2012, må det få virkning for 2011. Altså, selv om du eier noen varer 2000 per 31-12, og du vet at Samara, du får ikke solgt dem, selv om det du kan si at det vet du, dette har med hendelser før og etter balansedagen å gjøre. Hvis du har noen master 31-12, og så 5. januar, så tror du at dette er kurante varer, og så skjer det en endring i markedet, som la oss si i februar, så vet du 1. mars at de varene får vi ikke solgt, dem er null verdt. Da skal de vurderes til null per i balansen 31-12, fordi at tilstanden til de masterne var jo som før, men det tilflyttet ny informasjon om verdien av de varene sånn som de var.
Så det en hendelse etter balansdagen, men som har regnskapsmessig virkning, for at den gjelder forhold som eksisterte på balansdagen i form av at du eide disse mastene. Poenget her nå er altså at NRC sier at dersom det foreligger salgskontrakt året etter, skal denne legges til grunn på balansdagen. Ja. Her er det klart at mastene kan bygges om med 30% tilleggskostnad, og dermed kan vi vurdere mastene på lager til 70% av framforhandlet pris. Og da blir det 400 000 ganger med 70%, som er 280, og så ganger du opp det, og så får du at mastene må nedskrives med 480 000 i forhold til, her står det i forhold til, svaret i forhold til A da, og der var det jo etter FIFO på 1,6 millioner. Ja, så spørsmålet om dette er en vesentlig post eller ikke, det gir meg fordel om man diskuterer det. Det er klart at i forhold til størrelsen på selskapet, om det er 100 000 i omsetning eller noe sånt, så ja, en halv million kan jo være en vesentlig, altså det at, men altså, samtidig det at det skiftes generasjoner av master og skiftes generasjoner av maskiner og sånn, så du lever jo hele tiden med redsel eller risiko for at ting kan bli ukurant over natta. Men så er det jo sånn at du må regne med sånt skjer i bransjen, at det er dermed en ordinær driftskostnad, men den som da trekker inn og spør, altså diskuterer om det her egentlig kunne vært en særlig post, det vil jo da være positivt. Men det er jo sånn, dette, jeg skulle tro i mange bransjer så er dette en vanlig risiko som inngår i et normalt driftsresultat. Ja, så står det også studenter som spesifiserer egenkapitaleffekten bør få pluss for dette, men de som ikke gjør det trekkes ikke. Altså, egentlig skal det også si at okay, det medfører minus 480 000 i lager, særlig post på 480 000 minus skatt, og så påvirker dette egenkapital. Legg merke til at uansett da, nederst i linje, du har alltid et årsresultat som siste linje, og det inkluderer både ekstraordinært og ordinært resultat. Så det, til syvende og sist så har du en linje som summerer begge to. Og det er det som går til egenkapital. Det er det som går til egenkapital. Ja, og så kommer en oppgave som er litt sær, litt spesiell da. Altså i 2012 opplever Jalsø vanskelige tider med permittering og oppsigelser. Budsjettet for 2012 er omsetning på 60 millioner, og gjennomsnittlig årsverk er 45. Det letes med lys og lykte etter forenklinger. Regnskapssjefen oppgir at hun benytter mye tid på å vurdere varelagret. Ledelsen bør vurdere om om bedriften kan bytte prinsipp til å vurdere varelagret til variabel tilgangskostnad, og ikke inkludere innkjøpskostnad på direkte materiale. Summe eiendeler har de siste årene vært 20 millioner. Legg til grunn at dette vil fortsette. Har selskapet lov til å endre prinsipp for vurdering av lagerbeholdninger 31.12.2012? Nei, der er det litt sånn spesielt da, for at, altså, selskapet var stort i 2011, sant? Og dermed så blir det også stort i 2012. Hvis dere, altså, sant, liksom, er dette nå et lite eller stort selskap? Det er det første vi må kartlegge. Og da må vi se i regnskapsloven paragraf 1.6. Skal man se, jeg har en sånn binders hvertfall, dere kan være rytter, men jeg har binders. Hvor står det overgangsregler her da? Ja, jeg trodde det sto i... Ja, her står det. Regnskapspliktig, altså i paragraf 1.6 side 993 så står det... Regnskapspliktig som ikke er omfattet av første ledd, men som var omfattet av første ledd på foregående balansedag, regnes likevel som små foretak. Regnskapspliktig som er omfattet av første ledd, men som ikke var omfattet av første eller annet ledd på foregående balansedag, regnes likevel ikke som små foretak. Altså det vil si her at i
selv om selskapet var, i og med at selskapet var stort foretak i 2011, så blir de også i 2012 og må følge de reglene. Det vil si, da kan de ikke bruke variabel, for at de er fortsatt et stort foretak. Selskapet vil oppfylle kriteriene for å være per 2012, dog finnes det selskap ikke som lite, siden selskapet ikke var lite i 2011. For det var stort i 2011, og da ble det også stort i 2012. Det er inntil først år etterpå at du da blir definert som en småforetak. Den der er litt søkt da. Litt sånn. Ja. Ja. Det er mer juss enn regnskap, om vi skal si det sånn. Ok, men i hvert fall når de fastsetter at det er lite, så, eller stort, så kan de ikke bruke variabel. Det er et viktig poeng da, at det å bruke variabel kostnad, det er kun tillatt for små foretak. Sånn, for det står i lova, paragraf 5-4, at varelager skal verdsettes til full tilgangskostnad, inkludert faste tilgangskostnader. Små foretak, unntatt for små foretak, at de kan kun tillate at de kun bruker variabel. Ja, det var en litt sånn spesiell oppgave der. Jeg husker ikke noe liksom hvor spesiell. Altså, problemet var at det var ikke eksamen her i Molde på den gangen. Det var bare konteksamen. Jeg husker ikke hvor mange som var oppe da. Men det var vel kanskje litt. Jeg sensurerer en par andre skoler, også på våren. Så det litt problem var det. Men som ekstern sensor så har du kanskje litt mer distansert forhold til det enn faglærer har, naturlig nok. Ja, da altså er vi kommet dit da, og har vi så vidt helg mellom, og så skal vi jammen og møtes igjen. Og da er det våren 2014 og høsten 2013, da har vi gått gjennom alle oppgavene ganske kjapt. Er det andre spesielle ting dere ønsker, du kan sende en mail opp helga, hvis det er spesielle ting dere ønsker å se på. Det som er så planen, det er at tirsdagen, ja, bare en liten orientering om fronter, ja. Altså på fronter nå, så har jeg lagt ut tillegg samskapet, og så har jeg der også lagt ut da, den løsningen på den eksamensoppgaven som dere fikk nå i stad, knyttet til oppgave 5, den konsernoppgaven gjennom i dag, der finnes det også det dere fikk nå, løsning på med resultatfordeling og sånt. Og så har jeg også da ja da. Ja. Vi ser også, ja da, og vi ser også at vi faktisk også har lagt ut, nå skal vi ha høsten 2013 nå i Gjerdegård mandag, og så har lagt ut en detaljert løsning på oppgave 5 der da. Ja, det ser dere her, det går på det samme. Altså den dere skal kikke på i helga kanskje, våren 2000, nei, høsten 2013, der er også lagt ut en sånn utvidet, ser dere det? Det ligger der, og så ligger også den vi gjennomgikk i dag, og så har jeg også lagt ut ekstra løsning som dere fikk nå på den vi gjennomgikk endring av prinsipp. Nei, unnskyld, den skatteoppgaven vi så på, utbytteoppgaven vi så på tidligere i dag, den fikk dere nå på papir, den ligger også her. Og så den prosjektoppgaven, anleggskontraktoppgaven, oppgave 1 i går, husker dere den, som vi hoppe av etter A, den ligger også fullstendig løsning på her. Alle bokstavene, for den som måtte ønske det. Det tror jeg kanskje ikke ville bruke så mye tid på, fordi at det emnet er jo nedtonet, som dere vet. Ja. Så, men dere har i hvert fall det liggende her. Og så bare gjør oppmerksom på altså at jeg har lagt en sånn hjelpemiddel her, på 55 sider, det er tillatt brukt eksamen, det må dere ta på et eller annet tidspunkt, og det må dere ta med dere torsdag, hvor vi skal ha en IFRS-dag. Vi kommer også til å legge ut, jeg tror det er 5 eller 6 dokumenter knyttet til IFRS, det er PowerPoint-presentasjoner, som vi kommer til å legge ut i løpet av tirsdagen, tenker jeg.
de legges da under forelesningsdisposisjonen helt rundt der. Og da vi ved vei sende ved kurset. Ja, jeg blir her. Jeg tror ikke jeg skal på cupfinalen da, men ellers skal jeg ikke bort og reise frem til eksamen, for å si det sånn. Nei, det siste i det kurset her. Og så har vi NT fredag om en uke etterpå i verdsettelse. Ja, vi kan tenke på det, ja. Ja. Ja, jeg skjønner. Det er også faktisk et par andre ting som vi tenkte vi skulle ta opp, som kan være opplysninger som dere får i en balanse, men ikke i en tekst. Ja. For eksempel, kom på det, altså, for eksempel en sånn ting som at hvis det står mottatt utbytte i resultatregnskapet, så kan det være en det permanent forskjell, som kanskje ikke står informert om i noten, eller i opplysningene, men som bare står i balansen. En par sånne ting også som kan være obs på da. Men det kan vi ta, jeg skal tenke på litt sånn på mandag, ting som, men det er vanskelig å dekke inn alt som kan komme, men jeg skal tenke litt på det. Ja, det gjør ofte det på slutten, altså. Det er, ja, men det kan, det gjør ofte, men så fordelen med det at da sitter jeg til eksamen også. For at du lærer såpass, ja, ja, det kan du bekke over også. Ja, vi skal tenke litt over det. Nei, men da tar vi helga, tror jeg.